En sånn er hva du gjør den til. Jeg skjønner at du er i tvil, men alt går an til noen kan bevise meg det motsatte. At du gidder å se på de der fæle skrekkvideoene, det er jo ren spekulasjon, det. Bruk hele fantasien og lag noe selv. En sånn er helt usynlig, den tilhører din fantasi. Og at den finnes, men ikke syns, er greit så snart du har godtatt det. Sånn er skatt av luft og vann, pluss fire deler simultan. Radinatrum, kloroksei og en overdose gammarei. Det pulveret der, eller var det det? Med flasken der, skal vi se, la meg se. Fylte jeg den? Eller var den tom? Oi! Det var vel ikke sånn jeg lagde sånn. Hvordan gikk det, onkel? Slo du deg? Neida, det er karamell fra litt til, vet du. En sånn kan bli din beste venn, hvis du vil passe godt på den. Den lever fritt i hodet ditt, og ordner alltid opp for deg. Husk, Alexander, en sånn i hånd er bedre enn 10 sånn, eller noe sånt. En sånn som dette er unik, nei, ingen er en annen lik. En sånn er sånn, og en er sånn, forskjellige som deg og meg. Sånn er skatt av luft og vann, pluss fire deler simultan. Radinatrum, kloroksei og en overdose gammarei. Nå vet jeg hva jeg gjorde galt, glem det jeg sa, jeg husker alt. 1, 2, 3 og vipps, så skrur jeg på den. Det var vist ikke sånn jeg lagde sånn. Skal vi se, jeg hadde den flaska der, så skrudde jeg der, men den er jo stor, skal vi se, den er på tre der, og så er det fire der. Der var det visst noe som jeg...